Vi har jo sett eksempel på at du ikke er så glad i å stå opp. Ta og se på det her. Åh, pigg. Er du våken, eller? Kvarter til økt. Dette var for når du var assistent. Det har ikke stort å gjøre det her i dag. Nei, altså, jeg er et B-menneske. Det, ja. Om det hersker det ingen tvil. Jeg er meget dyktig på å sove på morgenen, hvis jeg får lov til det.